Navnet mitt er Per Espen Stoknes, jeg er førsteamanuensis på Institutt for rettsvitenskap. That is why engaging people is so crucial. Tusen takk. Hyggelig. Mange syns det å høre om klimanyheter er skremmende, og det med god grunn, fordi det er alarmerende. Her er mine tre tips til hvordan vi kan gjøre om denne klimaangsten til en ressurs. Det første tipset er å ta følelsene på alvor og snakke om dem. Du er ikke den eneste som går med en vond følelse av at dette her er håpløst. Det er ganske normalt å bli alarmert, sinnet, fortvilet. La det være. La det synke. Det er ok. Det andre tipset, det er å gjøre noe. Det er ikke sånn at vi først skal ha håp, og derfor gidder vi gjøre noe. Ofte så går det andre veien. Når du gjør noen ting, så får du håp og styrke av det du gjør. Hvert gram, hvert valg, hvert tonn CO2, det er viktig og det hjelper. En ting du kan gjøre er å bli med i en organisasjon, en gruppe eller et nettverk, slik at du kan gjøre noe sammen med andre. Det tredje tipset, det er å trene på å være en optimist. Tenk mer på hvordan du håper og vil at det skal bli, og ikke bare gå til dommedagsprofetiene og det fortvilende. Ingen vet nok i dag for å være en skråsikker pessimist. Det kan gå mye bedre enn vi tror og føler når vi er inne i en vanskelig følelse. Lykke til med det som er din bit av det store klimapuslespillet.